Jeg fant en ting her som jeg slet litt med selv, og tenkte jeg skulle dele det med deg. Som vi alle vet, så er BankID en veldig nyttig tjeneste når man skal signere, og i dag så dukket det opp en feilkode som jeg slet litt med å finne ut av. Som du ser, så har jeg forskjellige ads-blokker her, og feilkoden jeg fikk var også den. BID, og så NAN. Den forårsakes av disse ad-blokkerne, som er veldig kjekke å ha når man surfer rundt. Men når du skal signere med BankID, så må altså disse være bra. Jeg har to forskjellige, og måten det skal gjøres på, er det at man går inn her, og så deaktiverer man den under dette domenet. Det vil si da at når du for eksempel går inn på Altinn, så vil den ikke slå inn. Det samme gjør man hvis man har denne, som er sånn privacy badger, som fjerner alt mulig pop-ups. Og da tar man også vekk den. Det vil hende at du faktisk må gjøre dette to ganger, for det er to forskjellige autoriseringsprosesser i løpet av den perioden hvor du bruker BankID. Så da håper jeg det løser problemet også for deg, og så får du ha lykke til med det.